skyte på meg, jeg vet ikke hvor jeg får. Man, denne tanksen her må dø i dag. Er det tanks på Team Fortress? Kjør på en tanks, men... Ikke sånn denne, for eksempel skydart. Det er sånn tanks, men den kan ikke skyde. Åja. Det er bare sånn... Ja. Frakte en bomba, det er jo man versus machine. Ok. Så vet du hva det er? Jeg har aldri spilt Team Fortress. Jeg har spilt det en gang. Ja, det er klart det er klart. Ah, level! Sean. Thanks, brother. Hva er det? Åh! Tjevi, jeg trenger ammo, by the way. Åh, oh, fuck, ammo, nice. Ok, jeg har klart meg nytt spill, altså. Så det er... din heavy... Ah! Det er noe med å ønske meg lykke til, nå skal jeg mot en boss. Lykke til. Takk. Appreciate it, brother. No problem, brother. Og det går han her med mange heavy, altså. Og him! Ja, hav, han her geeken her var god. Shit. Die. Lol, nå er jeg bare, hva skjer det med folkene? At de bare plutselig klarer meg, bare. Holy shit, nå tar han med. Nei! Åh, oh shit, det er farlig det her, folkene. Killfeed! Ja, Bjarne, Bjarne er toan. Sean? Ty. Håper det er toan sniper som er bak meg. Sean? Jeg fikk to guldting. Godt bra. En til Wizard som jeg ikke kan bruke. Og et sverd. Som er dårlig enn det jeg hadde. Så fikk jeg et belte som var bedre, da. Yes. Jeg legger for en eller annen grunn. Du legger aldri. Jeg vet ikke noe. Nå har vi funnet en annen The Fallen Star-drid, selv om ikke han er Fallen Star, han er jo bare en person. Find the Stranger. Nei, jeg tror det var mye. Jeg kikker detaljer da, noob. Dø! Hva er bomba i vatt her? Ta noe sverd ditt, og så... Ikke slutt å grine. Ok, da skal jeg slutte å grine. Nei, jeg snakker om tyve her. Ok, sorry. Åja da! Vi vant. Igjen. Sånn, da. Da er jeg ferdig med første kapittel. Sånn. Dere har bokar. Jeg har ammo og firing speed og... ikke mer råd mer. Jeg vil gi deg penger på dette spillet, kjenner jeg. Levi er jo sånn millioner, bare 100 000. Åh, jeg hater når de ikke andre skipper filmer. Kom og redde opp, folks. Stop, brother. Nothing er bredde. Ok. Ok, jeg lurer på om jeg kan gjøre noen potions. Og du er noe putt, Jon. Se det her, tenks. Men du har rekordet enda. Nei. Ja, men det var godt. Tulla. Ja. Nå er jeg hjemme tatt. Må jo vinne først, for jeg kan slutte.
det er gone. Hva hender da? Chill. Du feg, tar du ikke gå? Kom nå. Kom nå! Åh, det er så treigere, det er jo treigere enn snittet. Kanskje jeg har alle Jesus her på mitt lag. Jeg er klart scout. Du er bare lure. Han er en fan av verden, hvis ikke han hadde den eller patrullen. Men... om han... jeg tenker på å si noe. Ja, om han var med i teamen dere og lærte sånn, tror du. Ja. Hvordan verden dere snakker jo norsk, han snakker jo amerikansk eller engelsk. Ja. Det er bare sånn. Ok, kan du svare på spørsmålet? Sorry, English. Svar på spørsmålet! Det er sånn Regina kunne gjort. Ja. Oi, har du gått på den skolen? Oi, er det en anmerkning. Nei, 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 nei! Satan... du er syk. Bane er just... ny bane. Nyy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 y
Haha, det var en noob. Haha, det var... Nå vet jeg mer som hundre noob. The man, the hits. Bon Jovi, live. Det er det som kommer. 1. mai på Valle Hovind stadion, 22. mai på Koengen. Men han har tegnet med det han holdt på. Oh, what you guys saying, brothers? Jeg hørte egentlig ikke hva du sa, for det var sånn video, in-game. Å, beklager. Ja, men jeg snakker med meg selv. Jeg snakker egentlig til de folka, men de kan ikke høre meg, siden de gjør noe ut, sånn. Jeg mener, jeg vet akkurat hvor det er Hidden Footpath, som jeg har spilt etter 70 ganger. Depends on your monkey value. Kaller du meg monkey under for tida? Bjørne? Ja? Du vet jeg som ser på videoene dine? Ja. Hvis det er noen som spiller Diablo, så er det de må spille med meg. Ok. Jeg venter. Det er ikke en livestream. Ja. Dessverre. Dessverre, dessverre. Nei, de skal ikke hate meg uansett. Selvfølgelig. Ja. Nei, jeg tror det var meg. Vi er to forskjellige kanaler, jeg er mye. Du, jeg føler ikke for å se, skal vi ikke ta en slender eller noe sånt? Det er så mange slender. Vi tar en SCP da, trappespillet. Ja, men det er så kjedelig, se på. Ja, ok, hva er det da, SCP? Den andre versjonen? Det tør jeg ikke. Jo, jo, den er jo himla gøy. Nei, det tør jeg. Kom igjen nå. Det er jo ikke så skummelt om vi snakker på Skype da. Jo. Neida. Ja vel, ok, vi må finne et annet skummelt spill. Counter-Strike Source. Det er ikke så skummelt. Det er ganske skummelt, jeg har lyst til å spille zombie. Jaha... Jeg vet ikke helt. Det kan du være en, ja. Har du lyst til å spille CS, ja? Spill med CS. Hæ? Ja da, vi kan spille CS. Bare gjør ferdig hånden. Nei, jeg må bare spille ferdig når jeg har folk hånd. Ok. Jeg må spille at jeg ikke orker å spille med. I det er jeg lei. Lol, vi er så få. Hvorfor tar vi ikke noen server? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Jeg gidder å spille med oavsett. Så hvis vi taber nå, så gidder jeg ikke bare. Men hvis vi vinner, så fortsetter jeg helt til vi taber.
Nei, åh. Oppe med den sniper. Nei. Ikke allerede. Nei. Dere er for nærmere trett. Vi kan klare det. Selvfølgelig, det er du som er flagget, Dane. Ja, ah, jeg dør. Medic, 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 medic! Medic! Åh, oh, vi er for tapt nå. Vi er for tapt. Åh! Oh! Rett før! Åh. Oh. Faen. Ok, jeg trenger hjelp her. Jeg trenger ammo. I need some ammo. Ja, nei, jeg døver. Jeg trenger ammo. Yes, det var ammo her. Ammo er en sånn... Come on, gutta, midtegeren. Come on. Jeg skyr gjennom der. Nei, nei. Åh, ja da. Nydelig. Now get to an upgrade station. Ok, vi tar den, den. Nice. Her. Sånn da. Ja. Hei. Hei. Hva er du, ja? Tef 2. Sånn. Tef. Hvorfor gidder ingen å ta hjelp med meg med å ta sånne OP-bruk? Dere som ikke vet, her spiller jeg gratis på Steam, og det er veldig verdt å laste ned og spille det. Hva er det for noe, Tull? Hm? Hva er det for noe, Tull? TF2. It's free, man. Ja. Det er Tull, ja. Han redde opp. Ja vel, får man bare vente for at skoene er der. Vi gjør greit det. Oh my fucking god. Yeah. Er det vanskelig? Åh, nå kommer de om 5 sekunder uansett. Så avbruker han det. Nei, vi begynner jo nå. Shit, ja. Hvorfor kommer det på siden? Er ikke det litt cheat? Det er bra. Det er bra. Hvorfor? De er jo alt. Fann er vi ble fremme i vinklene der. Nå har vi fått tapt. Neida. De ikke kommer så langt enda. Kjem snart 11. Nice. Helt bra, det blir ikke hardt. 30 XP igjen mangler jeg. Så har jeg 11. Nice. Takk. Level 16 og greien. Sure. Takk. No problem. Åh, oh, shit, dog. Hvor gidder de å komme den veien? Jeg vet ikke, jeg er nok så slappe. De bare stender der og chiller deg. Bare... Hva er det å lage ditt, eller? Nei. Enda mye. Åh, oh, shit, det er mye ut den tanks-liggende tingene som er fullt liv. Og den er rett her, han skal plante bomber, så... Så det som jeg kommer til slutt av rekordet. Igjen, mye eftert. Se hvor mye livene er. Se hvor nærmere, ja. Det er ikke vits. Jeg sa det, han himler meg. Han er litt for meg i det. Ikke vits, det er ikke vits, det er ikke vits. Ja, jeg vet det. Ha det, verden! Wee! Holy shit, dog!
Tusen takk for at du så på. Please subscribe. Kommenter. Eller lik videoen. Ha det bra.